Denne går til dere som gjør ting selv. Som våkner midt på natta med geniale ideer. Du, Andreas? Hva hvis vi bygger en skateramp i hagen? Nei. Jo. Jeg har lyst til å bygge walk-in-closet. Ja, men du gjør det, du da. Denne går til deg som tar det du har. Kjøper det du trenger. Låner det du mangler. Og offrer alt. For prosjektet. Prosjektet. Enten du lever av det, eller lever til tross for det. Vi ser deg. Har du et prosjekt på gang? Snakk med noen som vet hva de snakker om.